Det er en stor glede for oss her på Herland-rapporten å ha deg, Nils Christian Gilmøyden, hos oss. Du er jo en kjent og kjær forfatter i Norge og har skrevet mange bøker om så mange interessante temaer. Og noe av det som kjennetegner deg er jo også at du trekker fram litt andre perspektiver enn det vi kanskje vanligvis får høre om. Og vi skal snakke om medisiner i dag. Ja. Vi skal snakke om pillesamfunnet, hvis vi kan si det på den måten. Og vi skal omtale det du også tar opp i din glitrende bok som vi anbefaler alle å kjøpe, nemlig boken Pillebefinnende, ja, som tar opp alle disse spørsmålene knyttet til medisinbruken, og i denne boken trekker du fram et så spennende analogi eller eksempel. Du sier at på 1960-tallet så var det gjerne slik at var det galt, noe galt med oss inni kroppen, så tok vi globoid, og var noe galt utenpå, ja, da smurte vi på spenol. Og siden har vi blitt en pillespisende nasjon som spiser symptomdempende midler. Kan du fortelle oss om denne utviklingen? Det er ikke mange grunner til. Altså, forbruket av medisiner har økt i Norge og i alle andre vestlige land. Veldig, og et hovedproblem er at stadig flere friske mennesker spiser legemidler som de har flere ulemper enn fordeler av. Det finnes også mange som har stort utbytte av å spise legemidler og som lever på grunn av legemidlene. Jeg er en av dem. Jeg er nyretransplantert. Jeg fikk en nyre av min kone i 2009 og har spist 9 piller i døgnet siden. De pillene trenger jeg. Jeg ville fått avstøtt dette organet. Man kan si at kroppen er Fremskrittspartiet som vil støtte ut alt som er fremmed. Og ved å spise disse pillene så blir kroppen litt mindre FRP, så jeg får beholde den nyren. Så mange piller har reddet millioner av mennesker. Men det er helt tydelig at det også dør mange mennesker av legemiddelbruk. Det finnes noe som heter bivirkningsrapporten i Norge, som myndighetene lager, og som hvert år fastslår at omtrent 150 mennesker døde, mistet livet av legemiddelbruk året i forveien. Men det er også enighet om at mellom 90 og 99% av bivirkningene og dødsfallene aldri blir innrapportert. Og det er forståelig, for hvis jeg hadde vært lege og gitt deg piller, og du hadde fått alvorlig bivirkning eller mistet livet av de pillene, så er det fristende for meg å ikke innrapportere det, at jeg egentlig har vært med på å ta ditt liv. Det er derfor det skjer, og det kom en doktorgradsavhandling i fjor som fastslo at omtrent 3000 nordmenn mister livet hvert år på grunn av legemiddelbruk. Det betyr at det er den tredje vanligste dødsårsaken, også i Norge, som den er i Danmark og i EU og USA. Så det er begge deler. Mange trenger pillene de spiser, men mange vil også ha det bedre uten, eller i hvert fall bedre med færre. Det er jo et paradoks når vi ser på gamlehjemmene, institusjonene, Her i landet og i Vesten, så er det jo de største pillebokser altså, som leveres til pasientene der. Og det er jo mye forskning nå, mye snakk om utfordringene knyttet til at farmaindustrien eier så mye. Det er noen som tjener milliarder på disse pillene. Ja, da min bok Pillebefinnende ble lansert på Litteraturhuset i august i fjor, så reiste seg en sykehjemsoverlege som heter Pernille Brusgaard. Hun er overlege på Bekkelagshjemmet. Og hun fortalte at hun hadde redusert medisinbruken på Bekkelagshjemmet fra rundt 8 til 2,2. Og hver gang hun tynte ut i dosetten, så fikk de eldre det bedre. Så det du sier er veldig alvorlig. De eldre rammes mest av overmedisinering. Og mange av de midlene de får er sløvende, sovemidler og antidepressiva for eksempel, så de blir sløve, og så snubler de og detter og faller, og mange brekker hoften. Og hvis du brekker hoften, så er det 1 av 4 som er død i løpet av et år. Det er en vanlig, dessverre, livsutgang som følger av overmedisinering. Så studier fra mange land viser at de har tynnet ut i dosettene til eldre og har store gevinster. Du skriver også om i denne boken alvoret ved det at det er så mange rapporter, forskningsrapporter, som ikke
ikke publiseres. Ja, det er det på en måte. Det er ikke noe omstilt å si. Det er det enighet om at halvparten av studiene som gjøres på legemidler aldri blir publisert. Grunnen til at det er sånn er jo at det meste av forskningen er finansiert av legemiddelindustrien. Og hvis du er forsker, og jeg er GlaxoSmithKline, så må du som forsker spørre meg om lov til å publisere studien, fordi jeg har finansiert den og eier den. Det er hovedgrunnen til at halvparten av studien ikke blir publisert. Det finnes jo mislykkede studier som ikke er verdt å publisere også, men det er et stort problem. Det er jo som å slå kron og mynt. Hvis du gjør det 100 ganger, så blir det jo mynt og kron halvparten av gangene. Men hvis du tar bort alle myntene, så kan du jo skape inntrykk av at dette pengestykket har kron på begge sider. Så alvorlig er det, og det gjør jo at legen ikke får fullstendig informasjon om hvorvidt preparaten er bedre enn placebo, altså bedre enn sukkerpiller og narremedisin, eller om det er bedre enn andre preparater, eller om det har færre bivirkninger. Legene får et feilaktig inntrykk. Det er et veldig så stort problem at den halvparten som publiseres av studiene ofte er manipulert. For eksempel er det jo sånn, du har spilt Yahtzee, kanskje, da er det jo sånn at hvis du kaster en terning 10 ganger, er det mer sannsynlig at du får en sekser enn hvis du kaster den en gang. Og du kan gjenta medisinske forsøk så ofte du vil, til du får en sekser. Du kan altså prøve det ut på så mange ulike grupper som du ønsker, og du kan også sammenligne det med så mange andre preparater som du ønsker, til du på en måte får en sekser. Det er en vanlig manipulasjonsmåte, eller test ut på unge mennesker som ikke bruker andre medisiner, mens medisinen i virkeligheten skal brukes av eldre mennesker over 65, som har rosetten full. Eller du kan fremstille virkningen som større enn den er. For eksempel er det en studie som har vist at hvis 1000 eldre mennesker lar være å spise kolesterolsenkende statiner i 5 år, så vil 4 av 1000 få hjerteinfarkt. Og hvis 1000 mennesker som er eldre spiser statiner hver dag, så vil 2 av 1000 få hjerteinfarkt. Det betyr bare 0,2% forskjell. Det er en ganske liten forskjell. Du får ikke solgt så mye statiner til folk hvis du sier at det er forskjellen, 0,2%. Men du kan også si på basis av de tallene at bruk av statiner halverer risikoen for hjerteinfarkt. Så det er en form for å fremstille en veldig liten, nesten ubetydelig effekt som en stor effekt. Og så unngår du samtidig å fortelle at 1 av 5 brukere får muskelsmerter og at mange får hukommelsestap og sånn. Så det er en utstrakt manipulering av forskningen som leger gjøres til gjenstand for. Du vet, industrien annonserer jo ikke i avisene til oss som er pasienter eller pillebrukere. De annonserer i legetidsskriftene, som det utkommer 5000 av hver eneste måned her på jorden. Og når man undersøker påstandene i de annonsene som man har gjort i Norge og i Spania og i flere land, så finner man ut at halvparten av påstandene i de annonsene ikke har noen form for kildebelegg eller vitenskapelig dekning. Så det er urovekkende. Det er ganske urovekkende å se hvor lite evidens det er i såkalt evidensbasert medisin. Men det finnes også unntak, det finnes ordentlige medisiner, og så det er et sammensatt terreng. Det er ikke sånn du skal kaste dosetten din i do og prøve ut den. Du skal ikke gjøre endringer uten å... Du bør gjøre det i samråd med lege, og trappe ned eller prøve et kanskje eldre preparat som har god nok effekt for deg. Ja, for det er et paradoks, nettopp dette med koblingen mellom hvem som eier medisinene og hvem som finansierer forskningen av de samme medisinene, og hvem som da tillater forskning av hvilke medisiner, koblet opp imot eierskap altså. Det er litt bukken og havesekken. Vi vet jo alle sammen, vi som bor i Norge og i de fleste andre land, at det var dumt og uheldig av oss å stole så lenge på tobaksindustriens forskning som vi faktisk gjorde. Det rare er jo at vi fortsatt velger å stole på legemiddelindustriens forskning, eller fortsatt på sprøytemiddelindustriens forskning. Vi har ikke lært så veldig mye av det med tobaksindustriens forskning. Og vi står overfor, altså legemiddelindustrien er den næringen i verden som bøtelegges mest. De siste 25 årene er legemiddelindustrien i verden blitt ilagt 35,7 milliarder dollar i bøter, hovedsakelig for å markedsføre legemidlene til sykdommer og indikasjoner og grupper som det aldri har vært godkjent for.
Jeg oppdaget jo under arbeidet med boken at jeg har stått på et legemiddel i 10 år. Spist hver dag i 10 år. Et legemiddel som aldri har vært godkjent for bruk i mer enn 4 uker. Det jo ubehagelig. Og det forstått ubehagelig at ikke legen som har skrevet ut vet om det. Grunnen til at det bare ble godkjent for 4 uker var at veldig mange av gnagerne som man prøvde ut på i 80-årene fikk svulster. Så klarte Astra å overbevise myndighetene om at disse svulstene bare gjaldt gnagere. Men det grunnen til at ikke det gjør. Så det et ubehagelig terreng, og de bruker mye penger på forskning, men de bruker dobbelt så mye på markedsføring. En utfordring i land som Norge og andre land også jo at man nettopp har et slags frislipp på bruk av gamle for å også teste ut nye medikamenter. Jeg tror ikke man tester ut så mange medikamenter på eldre, men det nok en tendens til at man får de eldre litt roligere. De blir mindre brysomme av å få medisiner. De blir på en måte roligere. Du kan ha færre pleiere på institusjonen ved å kjøre på med tunge dosetter. Det litt sånn som med barn, kanskje, og ADHD-medisiner. Det blir lettere å være lærer, det blir lettere å være pleier hvis man gir mye medisiner. Det nok noe av drivkreftene som gjør at dosettene fylles mer. Men det påfallende, jeg tenker på, det jo mange gamle som bruker mye medisiner, og det så mange historier. Jeg har flere historier fra nær familie også, tilsvarende det du sier, medisiner man skulle vært tatt av for 10 år siden, som bare blir stående på. Altså, man kan jo undre også, hvor ansvarligheten hos legene her? I dag begynner jo folk å lese seg på internett, og mange finner jo ut at de går på feil medisiner, fordi de sjekker opp saken, eller pårørende sjekker opp saken på internett, og når man da presenterer det for legen, så sier legen, opps, ja, det var jeg sannelig ikke klar over, så jeg lurer på, hvor utdannet, eller hvor følger legene ikke opp? Stilles det ikke krav til legene til å følge opp, slik at man følger med på hva folk faktisk får? Jeg mener at man står overfor et veldig delt skyldansvar her. Altså, legemiddelindustrien sier ja, vi lager det, men det ikke vi som skriver ut. Det har de rett i. De lager det, men skriver det ikke ut. Og legene sier ja, vi skriver det ut, men det ikke vi som lager det, og det heller ikke vi som godkjenner det. Det det jo myndigheten som gjør. Så, og myndighetene og legene og industrien sier jo med rette at publikum, menneskene, pasientene, de forlanger det. De vil ha piller, de vil ha en quick fix. De vil ikke gjøre om på seg. De vil ikke gå en times tur hver dag. De vil ikke spise planter i stedet for kjøtt. De vil fortsette som før. Sitte i sofaen og spise statiner og medisiner og smertestillende i stedet for å gjøre om på seg selv. Så det jo et delt ansvar. Vi mennesker bærer jo også litt medskyldighet her i at vi heller vil ta en pille enn å gjøre om på vår atferd. Det jo så mange studier som viser at hvis du legger om kostholdet, så vil det ha bedre effekt på blodtrykk enn mange av blodtrykksmedisinene. Og sammen med depresjon, hvis du legger om kostholdet, eller hvis du velger terapi, ulike former av terapi, eller fysisk aktivitet, så vil det ha bedre og mer varig effekt enn antidepressiva. Og likevel velger altså folk en pille, så publikum bærer også et ansvar. For det er en sammensatt skylddeling. Man kan ikke bare si at det er industriens feil eller legenes feil. Og så nevner du også i boken dette med at rundt 70% av oss bruker altså reseptbelagte midler. Altså det jo veldig, veldig høy andel. Ja, det mye. Og likevel det mindre enn i mange andre land, men det øker hele tiden med ganske mye. Altså nå var det nesten 10%. Det har vært nesten 10% økning av reseptbruken i Norge hvert år de siste årene. Så ulykken jo at, og du kan si industrien ønsker jo helst vil de lage midler som vi spiser resten av livet. De lager ikke nye antibiotika. Man kan lage en generasjon av antibiotika. Men det bruker man jo bare i en ukes tid. Det bruker man i kort tid. Det de ønsker jo at du og jeg skal spise en medisin i 30 år. Det det penger i. Sånn som statiner det de tjener mest på. Det også det midlet som topper salgslisten i Norge. Virkestoff heter atorvastatin eller Lipitor. Det er den store guldgruven. Og egentlig medisinerer helt friske mennesker. 80% av de menneskene som bruker statiner i verden har kolesterol tilnærmet innenfor normalverdiene. Det et av hovedproblemene, at man medisinerer helt friske mennesker.
Det er jo et betydelig problem også i Vesten generelt, dette med både hjerteinfarkt og ikke sant, hjerneslag og dette med slagget i blodårene våre. Hva vil du si til hva kosthold kan gjøre her i forhold altså, til... Jamie Oliver vet jo alle hvem er. Han sier jo med støtte i en del forskning, sier han at 60% av de alvorlige sykdommene og dødsfallene i vår del av verden skyldes maten vi spiser. 60%. Altså hvis det stemmer. Vi bruker jo over 300 milliarder kroner i Norge på syke hvert år. Hvis det Jamie Oliver sier stemmer, så kunne vi altså brukt 180 milliarder til noe som var langt morsommere og hyggeligere enn å være syk. Det er rart at ikke man har større fokus på hva vårt eget drivstoff betyr. Jeg måtte jo bli alvorlig syk selv med en nyresykdom før jeg ble nysgjerrig på... Jeg har gitt blaffen som mannfolkprest i hva jeg spiste og drikker hele livet. Og måtte jo bli alvorlig syk for å bli interessert. Og sånn er det dessverre med oss. Du må liksom bo på Kjømme for å bli interessert i politikken på Kjømme, og selv ikke da blir man så interessert kanskje. Men, og jeg ble for så vidt ikke interessert i legemidler heller før jeg fikk dosettenfylt i 2009 etter transplantasjonen. Det er veldig trist at man må bli ordentlig syk for å bli nysgjerrig på det du spiser og drikker. Det var jo sånn det begynte med disse faktabøkene for min del. Veldig interessant altså. Så dette med kosthold, hva vil du si til folk flest knyttet til det? Endringer altså, denne, eventuelt som kan hjelpe oss? Pilbefinnende, denne legemiddelboken min, som jeg stiller deg for er den beste og grundigste boken jeg har skrevet, den er jo den fjerde boken da, i en rekke av faktabøker, og antagelig den siste, for det er en påkjenning å lage disse bøkene. Men den første boken, det var den egentlig bestselgeren, den som heter Sannheten på bordet. Og så kom det en bok som heter Sannheten i glasset, og en rød tråd i den tredje boken heter Sunnheten på bordet. Der skulle være den positive, løsningsorienterte boken, egentlig en kokebok, hvor jeg har skrevet 250 000 bokstaver om råvarene til René Sografos. Den ble forresten kåret til den nest beste kokeboken i verden i Beijing, altså i mai i fjor. Fantastisk! Ja, det er jo fantastisk. Det høres jo altså flott ut. Jeg vet ikke hva det innebærer, jeg vet ikke hva de har vektlagt, men det høres jo innmari flott ut. Det var i kategorien, det er som OL, så det var kategorien helse og ernæring. Fantastisk! Men den, en av de røde trådene i disse mat- og drikkebøkene er jo at... økologisk mat inneholder flere mineraler og vitaminer og antioxidanter enn konvensjonell mat. Den altså, inneholder mer av den maten som mer av de stoffene som gjør at ikke du blir syk, som gjør at ikke du behøver å spise mange piller. Og en annen rød tråd er jo at konvensjonell mat inneholder ikke bare mer sprøytemiddelrester, men også mer antibiotikaresistente bakterier, mer tungmetaller, sånn som kadmium. Mer av de stoffene som gjør at du lettere blir syk og må spise piller. Det er en rød tråd i de andre bøkene. Og jeg bygger i en pillebefinnende en bro til de andre bøkene ved å fortelle om Hippokrates, legekunstens far. Da han hadde vondt, så spiste han visst nok bark eller blader fra piletrær og merkte at han fikk mindre vondt av å gjøre det. Han visste ikke at det som gjorde at han fikk mindre vondt heter salicylsyre. Det er et stoff som mange planter, ikke bare piltrær, lager for å beskytte seg mot alle de farene som de er omgitt av i naturen. I syntetisert form så heter det acetylsalicylsyre. Det var det som var i den globoiden jeg fikk på 60-tallet, og som er i det blodfortynnende middelet som heter albuyle. Det er det nest mest brukte virkestoffet i norsk legemiddelomsetning den dag i dag, som har røtter da tilbake til Hippokrates egentlig. Og så bygger jeg broen i foråret ved å vise til en studie fra Storbritannia, på begynnelsen av vårt årtusen, altså 2003 eller 2 tror jeg det var, hvor de konstaterer at økologiske grønnsakssupper inneholder 6 ganger mer salicylsyre enn konvensjonelle grønnsakssupper. 600%, det er stor forskjell. Så da ble det britiske matilsynet overrasket, og forskerne ble overrasket. Og noen år senere gjorde man et tilsvarende studie i Frankrike, hvor man så at det var veldig stor forskjell på salicylsyreinnholdet. Det er jo en antioxidant. Så jeg bygger bro til de andre bøkene med det. Jeg har skrevet om at du kan, og gjennomgående i boken også, bruker jeg kosthold. For eksempel har jeg med en stor studie som viser at du
ved å spise middelhavskosthold, som det kalles, så vil det ha dobbelt så god effekt på kolesterolnivå som det vil ha å spise statiner hver dag. Så det å gjøre grep med kostholdet har veldig mye større virkning, og ofte større virkning enn medisinen, og det har jo ingen bivirkninger. Tvertom har det mange bare gunstige virkninger. Og så går man jo også ned i vekt ofte, når man går over til litt mer av det grønne. Ja, da, men så å si, ulykken jo at det ikke er så mange som tjener på det. Det er så mange som tjener på at det går feil vei med maten og drikkevarene og med helsen til folk. Det er litt mer sånn, det er så mye å tjene på det. Og hvis grutene blir hardt og for at bollen skal bli store og brødet skal bli høyt, så er det så mange barn som har fått vondt i maven, og så kan du lage en helt ny reol med glutenfri produkter ved siden av. Du kan selge mer av andre ting fordi maten blir lagt, eller selge mineralen og vitaminen og antioxidanten i løsvekt i helsekostbutikker. Det er så masse å tjene på at det går feil vei. Og så er det så lite å tjene på at det går riktig vei. Det er så lite å tjene på å redde helsen og verden og det hele. Det er... Det, har jo, det merker jeg jo egentlig selv, fordi jeg del, før, da jeg jo drev med kosserier og var litt moromann og ble leid ut, så kunne jeg tjene veldig mye penger på å komme på kongresser og være den morsomme mannen mellom det faglige og drinkene på en måte. Men når jeg nå for første gang reiser rundt og snakker alvorlige ting, så skal jeg stort sett være fornøyd hvis jeg får tilbake pengene som bastefergen har kostet. Og hva ditt forhold til kullsyre og brus? Det ligger jo i så mange kjøleskap. Ja, jeg har skrevet om brus i drikkeboken. Jeg har aldri vært så glad i det. Det skyldes vel at jeg hovedsakelig fikk gransbrus da jeg var liten gutt, som jo ikke har ord på seg for å smake så godt. Jeg drikker egentlig ikke brus selv. Det jeg synes det smaker bedre av vann, egentlig. Men det faller meg lett da, siden jeg aldri har vært så begeistret for det. Det eneste du slutter med å drikke så mye av, etter å ha lest drikkeboken min, er nok egentlig energidrikker, såsom Red Bull og melk. Faktisk, det jo ordentlig rart å tenke på, at da jeg var liten, så sa jeg iallfall mine foreldre, og lærerne og alle voksenpersonene sa at du må huske på å drikke mye melk hver dag, helst i alle måltider, for å få sterk benbygning. Det var aldri noen tvil om at vi måtte gjøre det for å få sterk benbygning. Og vi drakk melk med Nesquik og med O'boy, og vi pøste inn på, jeg hadde til og med melk på skolen. Og det rare jo at nordmenn har den dårligste benbyggingen i hele verden. Det ingen som har så mye benskjørhet, det ingen som har så mange bruddskader som nordmenn. Det litt pussy at det sikkert flere grunner. Jeg sier ikke at vi har det på grunn av melkekonsumet vårt. Vi har mindre sol, vi får mindre D-vitaminer, vi har mindre mineraler i drikkevannet. Det masse grunner. Jeg tror ikke på enefaktorforklaringer. Men det rart. Og melkeforbruket halvert siden 1990. Men det rart at man har sluppet unna med det. Vi skulle jo hatt den beste benbyggingen i verden hvis reklamen om det de voksne sa stemte. Det fantastisk spennende å snakke med deg, forfatter Nils Christian Gilmøyden, om dine bøker, om både pillesamfunn vi har fått, og helse og kosthold. Og jeg anbefaler alle å lese dine bøker, og tusen takk for at du kom hit til Helland-rapporten og delte tankene dine med oss. Takk selv, takk for at jeg fikk komme.